Don't look to Norway. Det er det eneste britene virker helt enige om når de nå vurderer alternativer til EU-medlemskap. I dette politiske kvarteret skal vi se på Storbritannia og spørre hva britenes valg vil bety for oss. Ja, i går var det lokalvalg i Storbritannia, og neste gang britene skal til valgurnene er på selveste sankthansaften, og da er spørsmålet om Storbritannia skal ut av EU. En av dem som kjemper for dette er Londons populære ordfører Boris Johnson, og nå i løpet av det siste døgnet har også Donald Trump kastet seg inn i valgkampen og sagt at britene er best tjent med å si nei. I den grad det finnes nei-generaler i Norge om dagen, så er du en av de fremste Senterpartileder Trygve Slagsvold Vedum. Hvorfor mener du britene bør ut av EU? Det må jo det britiske folk bestemme selv, men jeg synes i hvert fall de skal glemme all den der skremskjern som det nå florerer i britiske medier, at det måtte noe veldig galt vil skje hvis de ikke fortsatt skal være medlem i EU. Det samme hørte vi i 94, så bare glemme det. Storbritannia er et land med over 60 millioner mennesker, og står veldig, veldig sterkt. Og så har jo folk i Storbritannia over 10 ytret sterkere og sterkere motstand mot den overnasjonaliteten vi ser i EU. Vi har sett en veldig lav valgdeltagelse i EU-parlamentsvalg. Og jeg synes jo den retningen som EU tar, med at det går mer og mer mot et sånn, ja, europeisk USA, det er ikke ønskelig. Jeg skjønner godt at det britiske folk ikke ønsker at man skal få flytte enda mer makt fra London til Brussel. Heidi Nordby Lunde, du er nyvalgt leder av Høyres Europautvalg. Hvorfor mener du at britene bør bli værende i EU? Det er mange grunner. Sikkerhetspolitisk, handel, økonomi. 25% av Storbritannias økonomi er blant annet avhengig av finansnæringen, som jo er i hjertet av finansnæringen i Europa, ligger i London. Og i tillegg så har du økt fare for at Skottland igjen kommer til å ta opp spørsmålet om de skal bli i Storbritannia eller ikke. Så Storbritannia har alt å tjene på å bli, og lite å tjene på å gå ut. Vi skal snakke mer om hva et eventuelt nei vil bety for Norge også, men først så må vi høre med deg, Espen Aas, du er vår korrespondent i London, og du er med oss faktisk fra Themsens bredd. Det har vært snakk om at regionvalgene i går var en test på hvor Storbritannia kommer til å ende i EU-spørsmålet. Nå er jo ikke resultatene klare enda, men er det noe mer mulig å si hvor vinden blåser? Utfordringen med partiene i Storbritannia er jo at de fleste partiene har bestemt seg for å kjøre kampanje for EU, med unntak av det konservative partiet som er delt, og så har du uavhengighetspartiet UKIP, som er det eneste partiet som er helt klart imot, sammen med et av de nordirske partiene. De har gjort, ser det ut til i alle fall, så langt, veldig bra. De ligger an til for første gang å komme inn i den walisiske folkevalgtforsamlingen, i tillegg til at de gjør det veldig bra i flere valgkretser her i England, ikke minst nede i sørøst, hvor EU-motstanden er størst i Storbritannia. Men i Wales, som jeg var inne på, så har de slitt blant annet med et stålverk den siste tiden, og hvor de nok har lent seg mer mot EU og ser at det har vært en hjelper i slike saker. Det er også mye jordbruk, og bøndene her i Storbritannia er jo generelt sett mye mer positive til EU enn de er til sin egen regjering når det gjelder blant annet subsidier. Det har jo vært en lang rekke internasjonale toppolitikere som har besøkt Storbritannia for å først og fremst, eller i hvert fall de vi hører om, advare stort sett mot et EU-nei. Obama er en av dem, og så har Trump vært ute på den andre siden nå, og vi har fått to norske råd også. Men hvor mye påvirkes britene av alle disse internasjonale rådene? Ja, det føles jo kanskje som et paradoks når hovedmeningen i Storbritannia, inkludert de som vil bli værende i EU, er at de styres av noen andre, at noen andre skal mene noe for dem, og så kommer da flere hit og sier at nei, dere må bli værende i EU. Men jeg tror det er viktig for David Cameron å vise til at mange vil gi ham rett i hans argumentasjon, at det internasjonale pengefondet vil gi ham rett, at president Obama, Hillary Clinton,
for så vidt Bill Clinton i den grad han viktig for noen lenger. Og Jens Stoltenberg, da han var her som NATOs generalsekretær, selv om han ola seg veldig forsiktig, så gjorde han også et poeng ut av at han ikke ønsker et fragmentert Europa, at det ikke vil være særlig godt for sikkerhetspolitikken. Litt av problemet med EU-valgkampen er jo at den kanskje handler mye om ting som ikke vil forandre seg. Det blir jo ikke slik at Storbritannia nødvendigvis kan sette ned et nærmest imaginært gjerde rundt hele øyriket og si at nei, nå skal ingen fra EU- eller EØS-området kunne komme inn her uten at vi vil det. Så det er mange myter som er ute og går i denne valgkampen, og som Vedum sa innledningsvis, det er også mye skremselspropaganda, men den går også begge veier. Du har jo fulgt en lang rekke nordmenn på London-tur i forbindelse med EU-valgkampen, men det er ganske stor forskjell på den norske EU-kampen og den britiske på sidene der. Ja, altså den største forskjellen, og som man må forstå, er at venstresiden i Storbritannia for det meste er positiv til EU. Som jeg nevnte, så er bøndene positive til EU. Fagforeningen er veldig for EU, fordi de mener at arbeidernes rettigheter her i Storbritannia er mye bedre ivaretatt så lenge de er i EU, enn for eksempel gjennom flere tidligere konservative regjeringer, hvor det har vært en del gnisninger mellom de store fagforeningene og regjeringen. Og så er det jo dette med det konservative partiet som er hele grunnen til at det er en avstemning, at det partiet er så delt, at deler av partiet mener at de har vært alt for lenge i EU, at nok er nok, og at de må ta tilbake makten, at for mye bestemmes i Brussel og for lite bestemmes i London. Vi har jo hørt at Look to Norway ikke har fått noe særlig positiv betydning i Storbritannia det siste, men hva er egentlig alternativet for Storbritannia hvis de ikke skal være EU-medlem? Ja, det er jo det mange lurer på, og det er jo det David Cameron har utfordret nei-siden til. Hva er det dere skal få til da? Mens nei-siden har jo sagt, ja, men hør nå her, det er jo ikke slik at EU ikke handler med land som er utenfor EU, men det som blir det spennende er jo hvor mye EU vil gi da Storbritannia. Først er det jo en toårsperiode hvis det nå blir et nei-flertall, hvor det skal forhandles på veien ut av EU. Og den norske avtalen er da både av ja-siden og nei-siden sett på noe som ikke de ønsker seg, hvor de må innføre de fleste av EU-regulativene likevel og betale mye penger for det. Så håpet fra nei-siden er jo at de kan vise at vi kan bestemme mye mer selv, og med sånn plukk- og mix-variant av EU, men som ja-siden avviser og sier at det er ikke mulig. Men da sier nei-siden, hør nå her, vi er en av verdens viktigste økonomier, vi er et av Europas mektigste land, EU kan ikke ignorere oss. Takk skal du ha, Espen Aas, fra Themsen, får man si, i London. Ida Lindtvedt, du er KrFU-leder, og født faktisk 2 år før forrige EU-avstemning her i Norge. I Kristelig Folkeparti så har jo dere vært mot EU og for EØS-avtalen. Mener du fortsatt at det er en tilknytning til EU som kan anbefales britene? Jeg mener EØS-avtalen er noe som kan anbefales Norge veldig sterkt. Vi har hatt veldig godt nytte av EØS-avtalen, spesielt norsk næringsliv. Vi har virkelig fått god nytte av EØS-avtalen. Men når vi ser på Storbritannia, så for det første så mener jo EU at de har som uttalt mål at man ikke skal ha flere EFTA- eller EØS-land. Og Storbritannia selv ønsker jo heller ikke å gå inn i en EØS-avtale. Så sånn sett så mener jeg for Norges del at det er viktig at Storbritannia blir i EU. Vi er jo også avhengig av at vi har et EU som står sammen når vi skal samarbeide med EU. Og hvis det nå begynner å så tvil om land ønsker å være med i EU eller ikke, så får vi en vanskelig situasjon når vi skal løse oppgaver sammen med EU fremover. Slagsvold Vedum, er ikke det en fordel for Norge å på en måte forholde seg til en samlet blokk fremfor å forholde seg til en masse med enkeltstående land? Nei, det er ikke en av de mest sannsynlige scenariene hvis Storbritannia går ut av EU, er at de for eksempel blir med i EFTA, så at hva som da skjer, det er jo litt uoversiktlig å vite, men det som er viktig er at all den der skremsel som er nå, det er bare å glemme egentlig, for at både Norge, Storbritannia og de andre EU-landene har jo all interesse av å opprettholde gode handelsforbindelser, og det kommer til å
å skje. Men det som jeg håper vi, en del av de største federalistene nå tar inn over seg, er at det er ingen folkelig støtte til at den skal sentralisere mer og mer makt. Mest sannsynligvis så vil jo sikkert Storbritannia fortsatt bli en del av EU på grunn av at det er så mye frykt rundt hva som vil skje hvis det går ut. Men jeg håper i hvert fall at dette blir en vekker for de som ønsker å flytte makt på område etter område i Brussel. For du ser det i EU-parlamentsvalgene at det er de partiene som er mest imot EU som vinner valgene der rundt omkring i hele Europa. Og vi ser det nå i Storbritannia at motstand mot EU blir sterkere og sterkere, så jeg håper i hvert fall at man etter hvert kan se et EU som er mindre ivrig på å tilta seg makt fra nasjonalstatene, for det skaper veldig mye konflikt og veldig mye motstand. Lindtvedt, du er jo i et nei-parti, men selv så er du EU-tilhenger. Gjelder det mange i KrFU? Nei, det gjelder egentlig ganske få i KrFU, men jeg tenker at samarbeid i Europa er det som er viktig, og når vi har EØS-avtalen så har vi også et godt samarbeid i Europa, så jeg tenker at det er viktig å opprettholde. Og så tror jeg at hvis Storbritannia skulle gått ut, så ville det vært vanskelig for Norge å forholde seg til det. Altså man drar heller til Brussel og møter 26 statsledere enn å dra til London, selv om det er kult med en tur til London. Så jeg tenker at det er viktig at Storbritannia holder seg innenfor EU. Så tror jeg også at veldig mange i Norge er enige med befolkningen i Storbritannia om at mindre makt må flyttes fra nasjonalstatene til Brussel. Det mener både norske og britiske folk, og jeg tenker da er det vesentlig at et land som Storbritannia, som klart har stått for en sånn holdning også innad i EU, blir og kjemper innad i EU. Det er viktig for Norges del også. Heidi Nordby Lunde, hvorfor er du så veldig skeptisk til at britene melder seg ut for Norges del? Ja, det er vel i hovedsak to grunner til det, og det ene er jo vår tilgang på deres marked. 64 millioner mennesker er ikke til å kimse av, og Storbritannia er også en av Norges viktigste handelspartnere. I tillegg så har jo Storbritannia som land er en nær alliansepartner til Norge, og det har de også vært for Norden internt i EU. Så mister vi Storbritannia i EU, så vil det bety et helt annet forhold til de endringene som Norden ofte har stått sammen om internt i EU, at vi mister en alliansepartner der. Så det er det som skjer på kort sikt. På lang sikt så tror jeg dette vil ha store konsekvenser for samarbeidet internt i EU. Når det gjelder migrasjon, når det gjelder handel, når det gjelder mange av de store utfordringene innenfor både arbeidsmarked og sikkerhetspolitiske forhold som EU og Europa og verden står overfor. Det å gå ut av det og så begynne en splittelse internt i EU på et tidspunkt hvor vi alle tjener på å stå mer samlet, tror jeg er veldig uklokt. Ja, er ikke det en fordel, ikke minst i forbindelse med flyktningkrisen, Vedum, at Europa står mer samlet enn de har klart å gjøre nå? Ja, det er en fordel at man begynner å lytte til folk i Europa, og folk i Europa er skeptiske til at mer med makt flyttes til Brussel bort fra dem selv, og det skaper et mye høyere konfliktnivå. Og en av de tingene som er spennende for Norge er at hvis Storbritannia går ut av EU, så vil det jo bli en diskusjon rundt EØS, og se om man kan få til en mye bedre avtale enn det vi har i dag. Hvorfor skal man få en bedre avtale om at de sier nei først? Jo, fordi at da vil jo sånn, det er jo... Nå sier man at det blir vanskelig med handelsforbindelser og alt sånt, men det er klart, en gang det blir et nei, så vil jo alle ønske at det skal være gode forbindelser, for det er en så stor økonomi, så ingen har en interesse av å måtte skape noen barriere mellom for eksempel Storbritannia og resten av EU. Og da vil det også bli en ny dynamikk, at er EØS en god avtale, eller er det en dårlig avtale? Og alle mener egentlig at det er en dårlig avtale, og da må vi også melde oss på en sånn diskusjon og hvordan vi kan styrke vår posisjon i forhold til Brussel, for Brussel er en alt for sterk makt i norsk politikk i dag. Flere har også advart mot det vi ser nå, at skottene sier de vil ha en ny debatt om løsrivelse fra Storbritannia hvis Storbritannia melder seg ut av EU. Kan vi ikke se et mer splittet Europa? Er egentlig Norge tjent med det? Nei, vi har ikke tett på et mer splittet Europa, men vi har tett på et Europa der man lytter til folket. Og klart, det som er noe av problemet nå er at vanlige folk føler veldig avmakt mot det politiske systemet, og det gjør at ytterfløypartiene får vekst. Og derfor mener vi at de må ha mer makt lokalt og nasjonalt, som gjør at folk blir hørt og lyttet til, og det vil skape mindre konflikter, ikke mer konflikter. Lundtvedt til slutt. EØS-avtalen har jo en del elementer ved seg som selvfølgelig er utfordrende for Norge. Samtidig så stemmer jo stortingspolitikerne for de aller, aller fleste direktivene som kommer fra EU. Så jeg tenker det er viktig å holde oss innenfor EØS-avtalen og sikre et godt samarbeid med Europa. Det trenger vi i de store utfordringene fremover.
Det var siste ord i den foreløpige siste EU-debatten her i Norge i hvert fall. I studio Ida Lindtveit, leder i KrFU, Heidi Nordby Lunde, leder Høyres Europa-utvalg og Trygve Slagsvold Vedum, senterpartileder. Programleder i dag, det var Lilla Søljusvik.